Mange gravide får smerter i korsrygg, bekken, sete, lysk, kan stråle nedover beina, er normalt. Og dette er ofte enten på grunn av hormonelle forandringer i kroppen, eller at det er mer mekanisk betinget. Og med det så mener jeg at du kommer av stivhet i bekken, korsrygg, stram, overbelastet muskulatur. Og da sistnevnte så pleier kiropraktikk å ha god effekt da. Og behandlingen er ikke veldig annerledes enn hos andre, men vi tilpasser, har muligheter til å gjøre benken mer behagelig å ligge på. Vi bruker gravidputer og tilpasser teknikker da. Så du er velkommen hos oss enten du er i første eller tredje eller andre trimester.